Hallaisen gjengen, jeg er Deigen, og jeg har kjent en nærhet til havet hele livet. Hver sommer finner du meg i bygda Eltvik på Stadlandet, ute i havgapet. Men til tross for alt dette, har det stått meg hvor lite jeg egentlig vet om havet. Dette prøver jeg å gjøre noe med. I tillegg er jeg veldig glad i å preike. De siste årene har jeg derfor hatt gleden av å være speaker på Passion for Ocean-festivalen i Oslo. Passion for Ocean er en folkefest og et herlig initiativ med mål om å formidle kunnskap om havet og gi oss forbrukere tips til hvordan vi kan bidra til å bevare det. I år tar vi Passion for Ocean-sirkuset ut på veien og ut til folket for å finne ut hva deres lidenskap for havet er. Jeg tror nemlig at kjærligheten og fascinasjonen som bor i havfolk kan smitte over til oss andre, slik at vi kan forstå hvor fantastisk havet faktisk er. I løpet av 3 uker skal vi innom 6 steder i Norge. Men jeg skal få lov til å hilse på fiskere, forskere, dykkere, kokker og kunstnere på veien for å prøve å bli litt klokere på hva havet egentlig er for noe, og hvordan vi kan ta enda bedre vare på det. Kom igjen, gjengen. Bli med. Vi mennesker reiser til uberørte områder fordi vi har lyst til å oppleve det ville, vakre og spektakulære. Men problemet er at vi etterlater oss spor som ødelegger det naturlige vi kom for å oppleve. Et friluftsparadoks, rett og slett. Men dette betyr ikke at vi ikke skal ut, for det går an å både oppleve, nyte og ivareta naturen samtidig, bare vi vet hvordan. Første stopp på reisen vår langs norske kysten blir derfor Arendal. Her finnes det flere aktører som aktivt jobber for å ta vare på liv i havet som deler sitt tilbud til turister. De driver med det vi har valgt å kalle plussturisme. Rett og slett turisme som legger vekt på at vi bør ha et bevisst forhold til hvordan vi påvirker de naturperlene vi oppsøker og opplever. Dette må være kjernen i fremtidens reiseliv, tenker jeg. I dag skal jeg finne ut hvordan plussturisme blir et fokus nettopp her i Arendal, og se hvordan disse folkene jobber. Hva sa du godt? Du, jeg har jo det. Det var litt kaldere enn jeg trodde det skulle være. Dette trøtte trynet her er meg som nettopp har våknet i en båtjort i Arendal. Som mange andre bruker jeg litt tid på å våkne. Så fast forward, en kjapp kopp med jævla mat og te, og så er ståa litt annerledes. Hallo, jeg er Smiler Kunder vi filmet, så jeg synes jeg er informert om det. Da smiler jeg. Stedet jeg løper rundt på er Canvas Hove, en campingplass på en øy utenfor Arendal. Grunnen til at jeg er her, er at rett ved campingplassen ut i havgapet ligger det en nasjonalpark. Og det er Rae nasjonalpark. En av Norges 4 marine nasjonalparker. Altså en nasjonalpark under vann. Altså, herregud, det er jo så vakkert her. Ja, velkommen inn i nasjonalparken. Vi går inn i nasjonalparken nå. Dette er Øyvind Berg. Han er forfatter og har skrevet over 40 bøker om norsk natur og friluftsliv. Kanskje den fremste eksperten på akkurat dette området. Det havet du ser utover her er nasjonalpark. Og det utgjør da 98% av nasjonalparkens areal. Så her hvor vi går nå, vi går på en smal stripe land, som folk tenker at dette er nasjonalparken. Men det er jo her hvor vi står nå. Det skjer. Det er dette som er det vi forbinder med en marin nasjonalpark. Og det livet som vi ikke ser, det er bare en blå flate, det er så utrolig mangfoldig. Ja. Øyvind forteller meg om alt som finnes under overflaten. Et enormt mangfold av dyre og planteliv. Men det hele er også enormt sårbart. Og mye av det vi mennesker gjør kan være med på å skade dette mangfoldet. Et eksempel på dette her er overfisket ål, som har gjort arten utrydningstruet. Dette har ført til at det nå er ulovlig å fiske ål. Det er ikke alle som vet det. Nei, det er ålen i fredag. Den har vært rødlista. Nå er den under observasjon, for ålebestanden ser ut til å være på vei opp igjen. Ja. Så det er jo veldig positivt. Dette er Atle Nilsen. Han er fisker og er en av 20 som har lov til å fiske ål. Han forteller meg at ålen spiser små krepsdyr som trives best i områder med mye ålegress. Og det er det mye av i Rae nasjonalpark. Det er vel noe av det mest produktive området vi har, det er ålegress. Gjengene som er. Det er oppvekstområder for masse små organismer og småfisker. For småtorsker, små kutlinger og all verden som er igjen en del av det store bildet. Etter at nasjonalparken ble opprettet, ser Atle en bedring. Ja, det er blitt en bedre bevisstgjøring rundt både ålegresshabitatene og de bestandene av fisk som er i de områdene her. Jeg tror det her har vært det positive at det er blitt en nasjonalpark. Musikk.
Ok. Kanskje ikke så mange som vet at vi har edderkopper også i havet. Så den kalles for havedderkopper. Vi er ikke så veldig oppfinnsomme at de gjør noe akkurat. Vi vet ikke helt hva de gjør sånn helt konkret. Er det en veldig viktig art? Mest sannsynlig ikke. De er drittynne. Og de her er så tynne at de da har måttet klemme fordøyelsessystemet sitt ut i beina. Og det synes jeg er ganske kult. Så om de ikke har noen sånn ekstremt stor økonomisk rolle for menneskeheten, så har de i hvert fall en utrolig stor underholdningsverdi for sånne som meg. Det å etablere nasjonalparker, det er jo litt nasjonens stolthet, rett og slett. Ja, altså, hvis man ser på USA, ikke sant, som fikk sine første nasjonalparker etter borgerkrigen, de gikk i bresjen for dette, og så har det dukket opp altså, en nasjonal bevissthet på kjær og verdifull natur, ja, som vi har en kollektivt ansvar for å ta vare på. Så er det liksom regjering og storting som beslutter at dette området skal vernes for all fremtid, for kommende generasjoner. Ja. Så det er det sterkeste vern du kan gi et område. Så det blir både strengere, men samtidig en mye høyere status, som gjør at man får midler over statsbudsjettet til å vedlikeholde og tilrettelegge og informere. Kombinasjonen vakker natur og kunnskap om naturen er faktisk den beste garantien for at vi tar vare på ting. Flott sagt, flott sagt. Ok, så vi må ta vare på det som er vakkert. Jeg er jo turist her i Arendal, men jeg synes det vanskelig å vite hvordan jeg skal være med på å bidra. Hvordan kan jeg som turist få informasjon om dette? Arendal er en kommune som har fokus på FNs bærekraftsmål. Dette er verdens felles arbeidsplan for blant annet stoppe klimaendringene innen 2030, der delmål 14 handler om livet i havet. Kanskje har dette gjort at turistnæringen her har blitt mer bevisst? Jeg tok en prat med sjefen for Visit Sørlandet. For oss er det veldig viktig å spille på lag med de aktørene som kan om nasjonalparken. Ja. Men da er det viktig også at vi vet hvordan vi utvikler opplevelsene våre i tilknytning til nasjonalparken. Ja. Hvor er de mest sårbare områdene for eksempel? At vi på en måte ikke snakker frem de områdene som kanskje trenger mindre volym og mindre folk, ja, mindre trakk. Og heller spille opp de områdene som på en måte kanskje er lettere tilgjengelige og ikke så sårbare for besøk. Det er ikke til å stikke under en stol at det må helst være litt penger i det for at folk skal drive med det, hva det enn skal være. Og det er jo da for turistnæringen. De trenger å tjene penger. Mm. Hvordan kan du gjøre dette på en ansvarlig måte også? Jeg tror av og til at det er litt misforstått at når du snakker om bærekraft, da, så tenker alle forvaltning og bevaring av natur og kultur og disse tingene her. Men bærekraft er også det å tjene penger. Og hvis man tjener penger, så har man mulighet til å utvikle seg. Man har mulighet til å lage opplevelser og produkt som er kvalitetsbasert og ikke volumbasert, som på en måte kanskje er tradisjonelt mest brukt i reiselivsnæringen. Mm. Det er sånn volumbasert hele tiden. Så hvis du har mulighet til å lage gode opplevelser med informasjon, historiefortelling, ansvarliggjøre både bedriften, men også de som kommer på besøk, så tror jeg at vi er villige til å betale for det, for da får vi en god opplevelse. Så når du går fra en sånn opplevelse, da skal du vite at neste gang, hvis jeg da kommer til noe liknende, så skal jeg vite hvordan jeg skal opptre, rett og slett. Ja. Veldig kjekt, Sunniva. Veldig like måte. Ja, neste gang, et år, så hilser vi. Det er flere aktører i Arendal som jobber med denne type turisme. En av disse er Canvas Hove, som jeg har overnattet hos under mitt opphold. Du husker kanskje dette trøtte trynet? Jeg testet ut glamping. En enkel form for overnatting med fokus på nærhet til naturen. Området var i utgangspunktet en helt vanlig campingplass med 140 bobiler, tuya-hekker og alt annet som følger med. Jan Fasting overtok i 2019, og mye har endret seg etter det. Så det første vi gjorde var å gjøre området bilfritt. Ja. Fjerne gjerdene, plattingene og tuya-hekkene, for så å begynne å etablere noe som er en litt annen type turisme. Altså, vi tror jo at hvis vi kan la overnattingen være en del av opplevelsen, så er det lettere å bli et reisemål. Ja. Det å bo på tynt underlag i en trang sovepose i et fuktig fjelltelt er jo noe som du må hvis det ikke finnes alternativ. Ja, sant. Men her har vi muligheten til å rigge oss med et isolert gulv, en tørr fin seng, en dundyne og et isolert telt, ja, med en liten varmeovn vedovn i. Ja. Vedovn, ja. Mm. Du sa det var kaldt, men det er jo en ovn her, da. Ja, det er jo en ovn her. Så hadde jeg ikke funnet frem ved. Og det var det ikke her heller.
tror jeg. Så vi er jo på en telttur, og så kombinerer vi det med det minimum av komfort da, som gjør at ikke natta ødelegger opplevelsen, men kanskje heller forsterker den. Ja. Dette er jo et alternativ for oss som ikke er så veldig friluftsvant, men som likevel har lyst til å komme oss litt nærmere naturen. Men redder jeg naturen med å velge dette fremfor en natt på hotell? Ja, det vet jeg ikke, for all turisme bryter jo ned natur i utgangspunktet. Ja. Vi må bare være ærlige om det, sant? Ja, ja. Altså, vi burde jo holde oss hjemme og dyrke våre egne grønnsaker. Men hvis vi først skal tilføre noe, da, så tror jeg at hvis du lever tett på natur, så skjønner du verdien av den på en annen måte enn hvis du reiser på en type ferie hvor du ikke er i natur. Så du oppsøker en byferie da, som en kontrast til dette. Så sånn sett så tilfører vi noe til regnestykket som vi mener teller i vår favør da. Ja. Selv om folk får reise for å komme hit. Ja, hvis vi kan vekke en gjennom et ferieprosjekt hos en person, kan vekke en ny interesse som påvirker både helse og vedkommendes forhold til natur, ja, men da har du dobbelt skåret. Ja, det er strålende. For Canvas HV driver med mer enn bare overnatting. Målet med stedet er at folk skal oppleve naturen gjennom aktiviteter. Men som Jan sier, vi har en nabo, og det er Rana Nasjonalpark. Og hvis du skal oppleve nasjonalparken, må du i vannet. Og her tilbys det en rekke ulike aktiviteter. Blant annet SUP, bading, trimaran, windsurf, snorkling. Og jeg kjenner jeg vil under vann, og da er fridykking veien å gå. Men Jan forteller meg at jeg kan få med meg et lite hjelpemiddel. Og så kan du få hjelp av en liten propell og et batteri som blir trukket fram, en undervannsskuter. Vent litt. Undervannsskuter? Skal jeg inn i her? Ja. Oh, oh, oh. Jeg er enig. Det er sånn sant. Altså, her er vi da. Akkurat deg. Ikke det var lov å tisse i drakten, men så sa Pia at det var lov. Og det gjorde hele turen enda bedre. Det var sånn cirka på dette tidspunktet jeg skjønte hva reise Passion Brotion hadde sendt meg ut på. Å oppleve havet både over og under overflaten gjorde noe med meg. Det gikk skikkelig opp for meg hvorfor dette er så viktig å kjempe for. Men alle trenger jo ikke dykke under overflaten for å oppleve havet og få samme følelse som jeg nå har fått. Det kan jo gjøres for land også. Fisking for eksempel, som jeg også er veldig glad i. En annen som også er veldig glad i fisking er denne mannen, Erik Berglind. Han vil gjøre noe med det faktum at turister i all hovedsak kommer til Sørland om sommeren. Det er jo stort sett i sabeltannsesongen at det er mye folk, og ellers ikke. Han har funnet en løsning på dette nettopp gjennom fisking. Folk reiser for å fiske sjøret i vinterhalvåret. Så februar, mars, april, mai er fantastiske måneder å reise og fiske. Ja, ok. Og Danmark har utviklet en utrolig lukrativ og interessant business basert på det. Ja. Men så har vi vel så godt fiske her, men ingen forteller om det. Så hvorfor har ikke vi det på samme måte som Danmark? Nei, vi er imponerende flinke til å ikke gjøre noe med det. Sjøørret drar hvert år for å gyte, altså å lage barn. Dette gjør han i elver. Men problemet med mange av disse elvene er at de har blitt ødelagt av oss mennesker. Det er fordi at de er industrialisert, og det gjør jo da at oppvekstvilkårene for alt som skulle leve i den bekken er dårlig. Ja. Men det som er jo å prøve å tilbakeføre bekker og vannveier på en sånn måte som gir en bedre helhet. Rett og slett, om ikke gjenskaper, i alle fall prøve å legge forholdene til rette sånn at vi da veldig fort vil få en vesentlig bedre bestand. Ja. Og som gjør at vi får x antall flere reisende, lokale og andre, som synes det er fantastisk å fiske den sjøørreten som vi har her. Så, ved å fikse elvene som ørreten gyter i, får vi mer ørret og dermed flere turister. Og siden ørreten gyter i vintermånedene, flere turister i de månedene det foreløpig ikke kommer så mange. Og flere turister, mer penger til å fikse elvene. Smart! Det er mange måter å være turist på og samtidig oppleve havet. Det jeg har prøvd så langt har vært ganske enkelt og tilgjengelig, men det finnes også et tilbud for de som ønsker å betale litt mer. Et eksempel er restauranten Under. Nå er vi på Under, eller vi er på Lindesnes. Fyr. Vi er på Lindesnes. Er vi på Lindesnes? Ja. Vi er på Lindesnes. Jeg gleder meg veldig.
Jeg er blitt veldig traff kokken. Fantastisk fyr, eller første inntrykk var utømmelsett. Denne broen her er jo av metall. Det setter jeg pris på. Det ser jeg. Nei, jeg gleder meg veldig. Det har ingenting med at jeg er sulten eller noe. Hei! Hei, hei! Topp! Vi løper! Altså, det kribler i hele greien, liksom. Nå er det vi som er fisken, og det setter jeg pris på. Jeg har stått og sett på dere i mange år. Nå kan dere se på meg. Du vet jo aldri hva det skjer foran vinduet når du kommer på jobb. Dette er Nikolai. Han er kjøkkensjef her på Under. En restaurant som har som mål å sette fokus på sameksistens mellom liv på land og i havet. En ekspert på mat som skal servere mat til meg. Alt jeg får oppleve. Så vi hadde en syn, det kom nesten hver dag. Elstopper bare opp, hele servicen, alle gjesterne opp til vinduet. Ah. Servitørene de kommer jo løvende efter gjesterne. Ja, det er helt magisk når det sker. Så det er helt innenfor at selv om du sa at liksom det er et regime her med ting skal være... Men når det først skjer noe i naturen, så er det lov å ta seg en liten titt. Ja, det er lov å ta seg en liten titt, det synes jeg. Det er helt innenfor, altså. Det er jo et vindu for folk, for å se hva der sker i sjøen, uden at du må ha... Det her er vindusvask. Det her er vår versjon av fisketurken. Det er damn good. Cause baby, I feel real good. Det her er helt... Det er helt utrolig godt. It's gotta be against the law to look this damn good. Everybody watch out. Åh, kutt, vi kan ikke spise det. Her må du ha på badet. Når jeg sa det der, i stedet med å bli emosjonell, flat når vi ikke holder på å begynne å gråte igjen. Se på den fargrillen. Vær sånn. Den er bæsjen han har på seg. Åh, det er helt utrolig, Nikolai. Så, Nikolai, vi sitter jo og spiser. Vi er 5 meter under vann nå. Filosofien, liksom, hva tanken, hva gjør dette med gjestene? Ja. 5,5 meter under vann. 5,5 meter under vann. Rett skal være rett. Ja, rett må være rett. Det er veldig viktig. Nei, det er jo, altså, det er jo det samme inntrykk som du får når folk de kommer inn i restauranten, ikke når de står oppe på toppen. Mm. Så kikker ned, alle får den og wow. Ja, det var enormt gripende å stå her. Som jeg sa i sted, det var på ekte veldig emosjonelt. Og det bare, jeg har ikke opplevd noe liknende før da. Det er jo liksom det som er ideen med restauranten også, det er for å gi den her kikkert inn i, altså ude i sjøen her til folk på en måte, uden at de må ud og dykke. Og så er det mad, så vi har jo de her, og så arkitekturen, så vi har jo de her 3 store ting, marinbiologi, arkitektur og mat, samlet i en restaurant. Mm. Det er det, som er så fantastisk, synes jeg her, liksom. Ja, det er kun én ting, men alle 3 må spille på lag. Mm. Alle 3 ting er like vigtige egentlig, synes jeg. Det er akkurat det det er. Det er Nikolai, jeg må bare si tusen takk for det her. For deg alene var mer enn nok, men å få lov å være her og smake på maten er helt fantastisk. Tusen hjertelig takk. Altså, for en restaurant og for en mann. Å spise under vann er rett og slett en vill opplevelse. Men etter å ha sett alle fiskene svømme utenfor vinduet, kjente jeg at det var på tide at jeg selv ble en fisk. Så jeg tok på meg våtdrakten og hoppet uti. Nei, det har vært helt fantastisk. Helt sinnssykt. Det er helt fløte. Det er akkurat det. Det er helt fløte. Plusturisme er helt fløte, rett og slett. Hvis dette er fremtidens reiseliv, så er jeg gira på fremtiden. For det hele handler jo om å oppleve havet på en sånn måte at man ikke samtidig skader det. Og det finnes så mange vanvittig flotte måter å oppleve det på. Enten du vil ha den enkle varianten, eller den litt mer luksuriøse. Dette er første stopp på reisen, og jeg kjenner at jeg ikke klarer å vente på fortsettelsen. Neste stopp er Stavanger. Der skal jeg fortsette der jeg slapp, under vann. For nå skal jeg teste hvor lett tilgjengelig havet kan være, med utstyr som jeg leier fremfor å eie. Vi ses.